Og i og med at du nå har thai-tema, og i og med at du nå ønsker å servere en dessert som skal være drekkende, så tenkte jeg hvorfor ikke lage en Mai Tai, en god drink som ikke bare er et spill. Starte med en shaker, og i den skal vi ha litt hvit rom, Cointreau, som er en citruslikør, brun rom, limejus, appelsinjuice, ananasjus. Og ofte så har man litt grenadin i, men grenadin er jo bare sånn sukkerlake-kjaps, så jeg har renset noen granatepler, for det er det som grenadin laver seg, og jeg har i det. På med lokket. Og så er det egentlig bare å sile herligheten over i glasset. Og der, Stian, der har jeg en Mai Tai som bare sier